Kjære kong Harald og resten av kongefamilien. Kjære Norge. Jeg vil gjerne være en Jeanne d'Arc. Hun er fri selv om bålet venter henne. Hun forteller de som har makten hva som er viktig for henne i livet. Hva som får henne til å kjenne at hun lever. Dersom hun blir fratatt dette, vil hun heller dø. Hun tror på drømmene sine og virkeliggjør dem. Hun tror på det andre regnes som umulig og gjør det mulig. For meg er dette viktig. Jeg vil ikke la andre styre livet mitt. Jeg vil ha anledning til å si ifra hva jeg mener og bli tatt på alvor. Jeg vil tro på det som er viktig for meg og virkeliggjøre det så langt jeg kan. Jeg vil være med på å forandre. Norge har satt mål av seg til å bli verdens mest inkluderende samfunn. Slik jeg ser det, lever vi i et ekskluderende samfunn. Det er oss og de som er annerledes. Er ikke alle annerledes? Da jeg begynte i barnehagen, ble jeg integrert. De andre bare begynte. Integrert? Betyr det at jeg egentlig ikke hørte til? I vårt samfunn prøver vi å utvide mennesker med Downs syndrom. Vi har teknologi til å oppdage at barn har Downs syndrom før de blir født. Det resulterer i at nærmere 90% av norske kvinner som får påvist Downs syndrom hos fostre, tar abort. Igjen må jeg spørre, hører vi ikke til? Mennesker med det man kaller utviklingshemning har ikke rett til utdanning utover videregående skole. Tror noen at jeg slutter å lære etter at jeg har fylt 19 år? Er det noen mennesker som er mer ønsket og verdifulle enn andre? Vil vi ha et sorteringssamfunn? Hvor vi dyrker det perfekte? Hva nå det er? Og fjerner de vi mener er uønskede? Et slikt samfunn ønsker ikke jeg. Jeg ønsker meg et samfunn som setter verdier som solidaritet og likeverd i sentrum. Et samfunn for alle. Alle mennesker skal bli inkludert. Alle mennesker skal bli trodd på at de kan. Alle mennesker er forskjellige, og alle mennesker har like stor verdi. For at Norge skal bli et inkluderende samfunn, må vi tørre å se våre egne fordommer og holdninger. Jeg har selv Downs syndrom. Jeg er ikke syk. Jeg har et ekstra kromosom, og jeg vil leve!